I denne videoen så skal jeg vise deg hvordan man lager en ny Prezi. Når du er logget inn så kommer du til denne siden, og da må du bare gå opp i menyen og klikke på My Prezis. Deretter klikke på den blå knappen Create a new Prezi. Og da blir et nytt vindu åpnet opp, som du ser, og da begynner Prezi å bli lastet inn, og det tar bitte litt tid. La oss bare vente til den er ferdig. Og da kommer vi til denne siden her. På denne siden så har du mange forskjellige maler som du kan ta i bruk. Og disse malene vil hjelpe deg med å lage en Prezi hurtigere. Men i dette kurset da skal vi begynne med å se på hvordan vi lager en helt blank Prezi, og hvordan vi legger til tekst, bilder, figurer, rammer og så videre. Så jeg skal da klikke på Start Blank Prezi. Og da blir vi ført til denne siden her, og i neste video da skal vi se på hvordan dette brukergrensesnittet her er organisert.